Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin nabosseri. Hello. Hello. Ja, ny dag, nye muligheter. Fint vær, ja, og fuglekvitter, og Det er reine påskatt der, som akkurat har vært. Det er fint. Den døra du er så tregg. Du, fis, Lars! Slengte den i trynet mitt, da. Flate. Ja, og du skal pløye? Ja. Skal opp vete, du. Hva kjenner du drømme bare deg? Jo, kanskje. Jeg vet hvem det er. Jeg må bli ferdig først. Ja. Flytta nå. Flytta meg? Tenkte jeg skulle se på at du færre går det med plogen din, jeg vet. Tenkte du det? Yes. Tenkte jeg det. Det tok sin tid, det. Sitte og vente på Jørs. Ja. Fisekåre. Det var ganske fin lyd i den Deutschen, forresten. Jeg vet det. Jeg lagde den selv. Du gjorde det, ja? Ja. Folk tenker sikkert hvorfor jeg er ute og går i dag. Jeg har vært borte her og sett i gang at den avløseren min, og så er det innenfor med det da, at jeg sa jo det på forrige episode, at vi skal jobbe rett mot innhavning til kyr nå, og det jeg tenkte vi skal gjøre, vi skal spare oss et ledd i dag, med, fordi at jeg kan tenke meg at folk ørker ikke sitte og se sånn veldig mye til en og samme ting hele tiden. Så det man skal gjøre er at man skal lise inn at den forskrittmaskinen, og så skal man slå med den, og så skal man presse i dag, og så får man se om man får tid til å pakke. Jeg håper man får tid til både med presse og pakke i dag. Det hadde vært fint. Pakke? Kanskje man kan lise inn en Mr. Kevin på slutten av episoden i dag, og være med pakke hvis den er ferdig med prosjektpløying, og ikke har så veldig mye annet han skal gjøre. Og jeg ser, ja. Det var lurt, det! Skal vi se, lease, yes. Og så må vi lease oss et klippebol. Du? Hørs. Nei, ikke de. Ja. Der, lease, yes. For da tenker jeg det, at vi må take og slære det største jordet vi har i dag. For å få mest mulig bunt, og det største jordet vi har er jo det borte ved huset, enn borte ved den der buntehuset mitt. Gå inn på rett side til maskinen med, så kommer jeg kanskje inn. Kanskje? Oi, denne her er bråker. Men det er kul maskin, da. Jeg synes den fungerer supert til den type jobb. Så får vi begynne med traktor og slåmaskin når vi er ferdig med alt dette her søla, altså. Men vi kan ikke bruke så fryktelig lang tid på å få inn dyr, for skal jeg sitte først og slå med traktor og bruke lange tider på det, og så skal jeg sitte og bruke lange tider på å ranke sammen, og så skal jeg bruke lange tider på presse, og så, ja. Han er ikke så tjent med det, altså. Nei, det er sant. Nei, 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 sør. Så litt snarveger, det må vi telle etter oss selv. Holdt det på velte også. Haha. Du, skrater meg. Jo, litt i den. Det hadde vært trist, det. Nei. På tur ut fra butikken, og så hadde jeg velta i krysset. Ja, det var fint. Yes. Nei, men jeg skal kjøre bort det, og så se oss med det. Sånn. Da er vi fremme og kan drive med andre ting enn vegkjøring. Vegkjøring, det har vi så mye at det er ikke noe jeg prioriterer lenger. Den er litt vanskelig å kjøre med den her til tider. Jeg legger meg litt feil på kanter og slik. Vanskelig å kjøre, vanskelig sjåfør. Det er det at dette klippebordet er faktisk
helt egentlig ganske ugunstig brett, skjønner du. Ja. Og så, for det har en slags kollisjonspunkt som er bredere enn klippebordet, og da legger du det oppå, og så løfter den seg, og så blir det ujevnt klift, vet du. Det har det, ja. Så, men, det går bra. Dum ikke, det ordner seg. Don't care. Han kan ikke forvente at det skal se ut som en golfbane heller, da når han er ferdig. Hadde vært tøft, da. Jo, men så god tid har jeg ikke når jeg sitter og spiller inn. At jeg kan konsentrere meg om hvor enkelt lille flekk. Ja. Jeg ser her, jeg er glad for at jeg ikke gikk for traktorslåmaskinen, altså. Er det det? Ja, det jeg gjorde her er stort. Så skulle jeg klyfte med traktormaskinen, så hadde jeg... Du hadde faktisk brukt doble tida på det. Ja. Det er ikke bra. Nei, det er alt for kjedelig. Ja. Akkurat det er det. Ta litt cabbie nå mens man først kan, kanskje. Ja. Gjør når jeg skal stusse kanter. Du? Ja. Fysekåret. Ja. Jeg håper det da, at du har tid etterpå til å være med og pakke litt. Ja, du håper det, ja. Ja. Ja, ja. Det får jeg sikkert til. Kjøre og presse så fort det kan etterpå. Ja. Så lurer jeg på deg om jeg skal utnytte sjansen nå etter jeg har gjort dette her. Med å pløye opp jordet mitt. Igjen? Ja, dette her har jeg ikke pløyd før. Åja, da så. Bare for å kunne få, få litt bedre på, kanskje. Ja. Sånn, der hadde jeg taket første ytring. Det var det, ja. Ja, så nå skjønner du sikkert hvor stort det er. Er det på den der sekseren, du, eller? Ja, dette er rett ved siden av huset. Ja. Jeg har ikke oppe minimappet, så jeg husker ikke hugget hvor slags nummerering det har, men du har nok garantert rett. Nei, det har jeg ikke. Å, nei. Og du har appet den skjær der, å, herregud. Ja. Jeg må jo ha silobunter, det er jo det jeg er mest avhengig av inne her. Ja. Så jeg må bare prioritere. Ja, ja. Men neste gang vi skal til på stort slåprosjekt, da blir det lettvint, da, for da er det bare slå det ned i vennerom til Turtøy, og så er det bare å kjøre pick-up-vognen og få det inn på høyloftet. Der er det ikke. Ja. Kort, enkel, ukomplisert oppgave. Yes. Det hadde jo vært enkelt her med da, hvis at ikke jeg hadde vært så veldig stapet at jeg ikke skal ha silo. Ja. Men jeg er så lei det der, slå det ned, kjøre inn med pick-up-vogn, kjøre det til, og så vente et døgn. Jeg synes det er mye morosommere med rumba. Ja. Det er jo helt fælt, men siden jeg begynte på YouTube, så er det neimen ikke mer enn en serie jeg har brukt fast silo-bunta kontra vanlig silo. Oi. Det var ja, på... Ja, det sier litt, ja. Ja. Det var på et av der... egentlig mappet Sosnovka, så kom det en remix-utgave til Sosnovka, vet du. Åja. Nå hukker seg en egen ikke på det brettet heite. Ja, samme er det da. Men det var ja, det er samme det. Det var litt morsomt da, bruke silobunt da. Ja. Brems nå. Åh, oh, er det dårlig med bremser i Deutschen? Ja, han tok et løft foran, skjønner du. Aha. Ja, det er noe... Det er noe svinner i. Ja, ja. Men det går ikke. Sandbot, perfekt. Da skal jeg begynne å slå... rett over deg nå. Ja.
Kanskje det vil gå litt kjappere. Kanskje, kanskje. Forhåpentligvis. Dette er slåing, det er egentlig ganske kjedelig. Nei, synes du det? Synes du var slå moro, du da? Ja. Skal jeg slå maskin, sånn? Ja, jeg bruker jo slå maskin. Ikke med saks, haha. Hvis du hadde hatt jobben, da skulle du slått hele jorda med saks. Flate. På siste episoden jeg spiller inn din her, da hadde du vært ferdig. Ja. Nå er det klart. Nå er det bare å komme og lage silobunter. Å, fy flate. Ja, ja. Nei, men jeg skal fortsette å slå her, for at dette her er, som de kan se klart og tydelig, et tidskrevende arbeid, så jeg skal få bare slått den i, begynt å presse, og så får vi håpe, som sagt, at Kevin dukker opp ganske fort, og så får vi begynt å pakke det, så blir dette her meget bra. Så da, se oss med om ett sekund. Da er det endelig pressing på gang. Og nå, akkurat rett før jeg startet opptaket, så kom en Kevin med rasen. Så da er han oppe på loven og hentet rumballepakkeren nå, mens vi pratet. Jeg sa det til en Kevin at jeg tror neppe at jeg kommer til å... Oi, oi, jeg skvatt når du kommer. Jeg tror jeg neppe kommer til å gjøre meg ferdig med pressingen i dag, fordi at det er bi for mye. Så det kommer nok til å kjøre mye til det, og så... Blir det nok at de fyrer opp at noe pressing på en annen episode, altså neste episode blir det da. For dette her er... Ja, ja, men for så da, Kevin. Hvordan det blir når vi skifter til å kjøre rett at og frem, i stedet for å kjøre så ytterringgaten. Ja. For det er jo ytterringgaten jeg bruker tid på, da jeg driver å kjøre nå, for at det er så langt å kjøre rundt. Men alt er relativt, så det er fin utord det. Her, ja. Ja, han er litt treig, den der. Ja, veldig jo. Men han er veldig ordentlig. Han er liker en slik generelt sett. Ja. Og så er det fint med at han setter bunten opp slik som lettvinn og tat med rumballeklo. Ja, det er jo en pro. Yes. Det er faktisk den beste tingen med den pakkeren der. Men jeg savner den pakkeren som jeg kunne ha i trepunkten bak på traktoren og i lasteapparatet, som var på FE17. Ja. Så den håper jeg kanskje blir noe vi kan få. Vi får se. Ja. Det er mye modda om dagen, og det er mange som konverterer, men det er ikke alle som konverterer like brukelige modder. Nå har jeg sett... De som vi vil ha. Ja, altså, jeg har sett på det at det som har vært i vinden nesten helt siden FS19 kom, er bil. Ja, det var det første uka. Da var det bil med en gang. Ja, ja. Så jeg får liksom ikke helt skjønne hva som er så viktig med å ha så stor bilpark. Nei. Det må være mye bedre å ha litt mer all-right traktorutstyr, mener jeg, da. Det er jo derfor det er farming, det er ikke bilsimulator det her. Nei. Vil du kjøre bil, så laster du ned Need for Speed eller noe slikt noe. Ja. Så her ja, det blir begynt at den sett bra, vet du. Det er flott. Ja. Jeg prøver å rygge deg under selv hjemme, mens jeg driver og lemper ut nå. Det vet du. Jeg liker den klasspressa her, altså. Ja, den er fin, den. Veldig moro å drive og presse med, jo. Ja. Wow, brems der, ja, perfekt. Kjører du litt fort, Kevin? Neida. Såg det i stedet han har traktoren din. Hamrer han over i jordet. Hvor fort går den egentlig på fullt pådrag? 53. Ah, ja. Så han går ikke i 60. Nei, ikke en serien her. Nei. Da
Går Det her er du vel den mest vanlige serien å se i Norge, vel? Ja, Tror jeg. det er nok det. Ja. Da Det går er din ikke så 10 vanlig å se km i timen S. fortere enn min. Massen min går Nei, i hva ca. 43 her. På full maskin. Men av gangen her, når jeg skal, alle som alle vet jo da at det ligger i kortet at jeg skal gå på en større traktor. Jeg må jo ha en traktor som er mer power bak, og jeg kan bruke til litt mer ting. Og da vil jeg jo oppgradere massen. Denne gangen her så driver jeg faktisk og fundrer på om jeg skal gå tilbake så til 50, altså. Ja. Om jeg kanskje skal gå for en 3-serie Fendt. 313 er nok noe. Det er kanskje det. Jeg ser 313 er jo en veldig populær traktor blant bøndene her i Norge. Ikke bare bøndene, entreprenører med. Elsker jo den 3-serien. Ja. Bare så synd at 3-serien til Fendt har ikke 50 kasse. Er det ikke det? Nei. Du må ganske høyt opp i Fendt-serie for å kunne få 50 kasser, skjønner du. Jeg veit ikke hvorfor da jeg har gjort det, men det er bare slik det. Jeg fant sikkert ut at det var lurt å gjøre det på den måten. Å nei, nå er det en katt på døra mi som prøver å komme inn. Jeg hørte det. En helt gjøk blir til. Jeg trodde noen reiv ned hele døra di her nå. Han hoppa på dørklinka. Flatås. Sønnen min er jo her, så jeg hørte han slo i gulvet inne her. Må du skjerpe deg, hørte jeg. Humoristisk katt. Katt med humoristisk sans. Han skal inn til det der også hele tiden. Ja. Han er Jeg er jo ufør og går hjemme og suser hele dagen, så derfor så har den katten bindt seg så voldsomt mye mer til meg, da. Ja. Han er vant med å se meg dag ut og dag inn. Ja. Men det er bra, det. Jeg liker katt. Veldig Uten god at katteperson. Ja. Ikke rull noen Nei, herregud. Bud på så mye, så var det rullende rekke for det, altså. Det er plagsomt inn her på FS19, det. Når du kjører med rumballaklo. Å ja. For de rumballa dine da, de er flinke til å stikke av. Oh no, tenker han. Og så blir jeg sur, og så kommer jeg etter, og så reiser bunten enda lenger. Å nei. Lempe av her, det var nok sikkert ikke lurt, men. Dette her var litt av en jobb, altså. Så mye du har slått her, da. Jeg har Flater. slått hele jorda. Jeg tenkte at jeg skal i hvert fall ha silobunter. Fordi at hvis jeg skal ha såpass mengde da, med kyr at jeg har litt jobb utover dette her, Ja. så vil det jo faktisk gå en del mat, da. Det er sant. Og da er det dumt av meg å bare slå litt om senden, og så må jeg heller sitte og slå og presse hele tiden. Da hadde jeg i hvert fall e-bit lei pressing og slåing. Ja. Pakking er det verste. Nei, ja. Greit nok, han Ta er litt for treig, da. deg. Men neste gang vi kan jo høre med butikken oppå der, da. Vi kanskje kan få lov til å Hvis de har inne, kanskje vi kan få lov til å teste en sånn derre pølselegger. Ah, ja. Så hvis du er gira på å prøve det, så kan vi jo Neste gang vi skal presse resten, så kunne vi jo gjort det, da, hvis du vil det. Ja, det kan vi jo. Da må du huske på at da er det lasteapparatkjøring, da, for da må du jo kjøre bortåt. Jeg har det, jeg. Da kan vi si det slik at neste gang, så hvis vi får gjort det, så låner vi en slik en, og så kan vi bruke det. For da kan vi legge en slik lang pølsehette ut mot biogassplanten der, mot veien, veit du. Ja, det kan vi. Og da, hvis det er slik en gang i framtiden at du finner ut at du vil øke dyrebestanden din til flere dyr, kanskje du vil ha det inn noen kyr du òg, så kan du få lov til å bruke silobunter fra meg, da. For jeg kommer Det er bra. ikke til å kunne klare å bruke opp så mye bunter, så dette er Men jeg lurer på Jeg har aldri sett noen bruker av den silo enn den rumballepølsa. Nei.
Er det noe triks for å knekke deg òg, eller er det bare å knekke, liksom? Da veit jeg ikke. Ikke helt. Aldri prøvd. Nei, så det kan bli litt morsomt å prøve, faktisk. Ja, det blir et prosjekt. Har du snart pakka opp meg, du, vel? Ja, jeg har det. Flat og kjapp du, da. Ja, hva er det? Nå tenkte jeg ikke over hvor mange kilometer i timen denne her kjørte inn når jeg presser. Jeg skal finne ut noe. Forskritten kjørte i 20. Nei, det gjorde den ikke. Ikke under pressing. Det kan den ikke ha gjort. Det var under slåing, det. Ja, det har må det vært. Fordi at den Massin her kjører med pressing. Da går det i 13 km i timen. Og jeg nekter å tro at den gamle kakkeren klarer å holde 20 km i timen på pressing. Tror jeg ikke noe på. Nei, ikke helt. Faktisk. Brems, brems. Det var litt trivelig at det driver to på hjulet og hjelper inn annen slekk. Det var det. Minner meg litt om sommeratten jeg har hatt i alle år. Mange traktorer. Rumballe, pressing og kjøring og pakking og det er trivelig, det. Ja. Typisk norsk, det. Det er typisk norsk, ja. Hørte når dere valtrene gikk på høgt turtall forbi. Nei. Jo. Hørtes ut som reine Formel 1-bilen som kryssa forbi masse hytta her. Ja. Der. Kan du huske hva slags traktormerke jeg har brukt minst på farmen? Nei, det veit jeg ikke. Nei. Kanskje Entra. Jeg sitter og tenker på hva slags traktor jeg har brukt minst. Nei, men jeg har brukt ikke en del Valtra på FS17 da. Jo, men ikke 19. Nei. Jeg tror faktisk det jeg har brukt minst, som jeg gjerne skulle brukt en god del mer av, er faktisk New Holland. Ja. Kanskje jeg skulle tenkt i retning New Holland når jeg skal ha med annen traktor. Det. Dette blir jeg ikke klok på. Jeg er usikker på hva jeg skal gå for. Jeg får nok ta det den dagen jeg har casha og jeg veit at jeg kan kjøpe meg traktor. Hvor mye penger har du nå? 213 000. Mye har du? Jeg har 202 000. 202 000. Men du har litt dyrere traktorpark enn meg, da. Ja. Du har jo den der Valtraen din. Den er jo ingen Det er ingen billig traktor, det. Nei, det var ikke det. Kan du si. Massinen min, den er relativt billig. Jeg tror jeg ga to Nei, kom ikke hva det ga for den med lasteapparatet. Det var ikke ferdig summen, altså. Den der får du egentlig veldig mye for pengene. Den gjør det. Og så er den sterk, da, vet du. Ja. Vi var egentlig inne på å gå for den der som du hater, vet du. Farmatrekken, den farmatrekken, hva det er for noe. Uff, ja. Men den er jo en slik suveren lasteapparattraktor. Liten og sterk. Husker jo det på Belg Q Profonde. Jeg brukte den jo til alt. Ja, det veit jeg. Han stoppa jo ikke på noe, den traktoren. Kom med den fisen uansett hvor jeg var hen. Ja. Jeg hadde det moro med den. Jeg så humoren i å bruke den. Ja. Herregud. Vi har snart taket halve jordet, men vi har taket halve tå halve jordet, så det blir med å take et kvart i jordet med noe hitentess. På det syns jeg er ganske Det er brutalt, altså. Flinke, vet du. Raske. Yes. Men jeg gleder meg til neste gang vi skal presse, for da jeg har lyst til å se den der pakkeren i aksjon. Den der som lager pressa pølse uten. Ja. Hybrid, var det ikke den het?
Det veit jeg ikke. Det kan ha gått verre. Jeg mener han heter det. Hybrid et eller annet. Hybrid X-traktor, tror jeg. Nå tar jeg deg igjen. Ja, jeg merka det. Det er fint, da. Sitte i traktorhytta og se utover jorda og se alle disse hvite rumballatene som står på rad og rekke. Ja. Står der og venter på å bli gjæra. Oi! Skjønte én ting når den der pakkeren starter å pakke og tømmer seg. Så får jeg slikt der en liten minilag. Å ah, ja. Må rygge det litt snart. Der. Må nok rygge litt, tenket. Der. Flate du kom, da, gutt. Ja, det var litt fort, ja. Tenkte bare hvor flate. Jeg hørte ikke at jeg sa jeg skulle rygge, tenkte jeg. Bare så når hytta kom nærmere og nærmere i den farta. Ja, men det vi kan gjøre, da, når det gjelder dette der med traktor. Folk kan jo få lov til å kommentere inn hva de helst vil se, da. Ja, det går an, det òg, ja. Jeg sitter og tenker på dette med denne traktoren. Jeg gleder meg til jeg skal bytte ut i en større traktor. Ja. Du! Don't toot her. Nå stopper jeg og rygger snart. Der. Nesten så du kommer og skal ta buntaten før jeg har fått lempa deg ut og rumballepressa, du. Ja. Det er effektivt, det. Det er effektivt, ja. Står og venter. Skulle hatt slik der Dumme bunt. Skulle hatt slik kombipresse. Ja. Sånn hadde pressa og pakka i én vending. Vært mye kjappere, mye bedre. Nå er jeg snart full att. Nå der. Nei, men jævla Amerika. Vendegiret mitt fungerte ikke. Hva det var for noe søl? Der. Tullete greier, altså. Ja, det kan du si. Jeg trykte i revers, og så bare hadde jeg like god fart. Tenkte bare what? Oi. Oi, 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 med E. Bide. Har ikke ført meg noe særlig godt på tida, ser jeg. Nei. 27 minutter. Oi, oi, oi. Ops. Flate. Jeg følte ikke med på hvor jeg hadde lasta praten min. Nei, det kan du naturligvis si. Det var litt lengre tid på pressing enn jeg ville, altså. Det må jeg virkelig beklage til alle mann alle, altså. Det var ikke meninga å bruke så lang tid. Jeg har Det var bare så koselig å sitte og Nå blir det fullt, Kevin. Det var bare så koselig å sitte og kjøre og slekk i lag med Kevin, så tida har bare flopp. Skjønner. Skjønner. Og så kjører du fram. Du hadde håpa på at den trilla inn inn, du. Nei. Ja, nei, så det er derfor at det bare var så utrolig trivelig å sitte her og presse noe. Det var artig å sitte og se på om Kevin fis rundt og pressa, holdt jeg på å si. Pakka og slekk, så Men det blir litt annerledes neste gang, da. Er det den traktoren der du har lasteapparat til, forresten? Ja. Ja. Eller så kunne du fått lånt forskritten min neste gang, da, vet du. Nei takk. Som da, ettersom det er igjen så lite, så det er ganske logisk å ikke skifte noen oppgave akkurat nå, for det får vi jo ikke tid til noe. Så nå har vi hatt 28,5 minutter er vi på nå, så da har vi hatt 1,5 minutter. Det bruker vi på pressing. Så skal jeg være veldig mye mer flink på tidsbegrensninga mi neste gang, altså. Ja. Kanskje vi skal ta og fyre opp en timelapse neste gang? Ja, så kan vi ta resten da. Jepp. Kanskje det. Det var ikke dumt. Nei. Det er liksom pressing og Slår til av og til. Ja, ja, ja. Pressing og timelapse er trivelig. Nå stopper det. Ja, jeg er langt bak. Å ja. Jeg trodde du var litt bak meg igjen, skjønner du. Nå er jeg det. Nå triller den sikkert ut til deg, tror jeg. Nei. Hadde jeg rygga litt til, der, så jeg hadde fått ned for bakken på den, så hadde den trilla rett inn i maskina di. Ja.
Men da skal jeg parkere massen under den buska der til neste gang. Gidder ikke å dra med min natt på garn nå. Sånn. Sånn, ja. Der skal den få stå. Det var mye arbeid, ass. Nei, jeg synes svingen er flott. Ja. Her er du. Var egentlig ganske fin med pressa på den der massen, altså. Sånn, sier vi. Ja. Ja, men da var det, var det en episode som ikke var så veldig... Ha-ha. Sir. Veldig variert i arbeidsoppgaver, i hvert fall på slutten, men... jeg synes det ble en ordentlig episode, og jeg synes det i hvert fall var veldig trivelig å spille inn. Og det blir jo faktisk halve episode av det da, fordi at når vi trivs så har det moro, så blir som regel episode uten bedre. Ja. Her du driver med her. Du gjemmer det. Ja, det står et navn bak her. Ja, jeg så på dette, ja. Van Hansen. Ja. Wow, du har ikke hodet. Ikke du vel. Du er tom. Der kom hugget ditt alt. Ja, ja. Nei, men da tror jeg det at Kevin skal få løp til å takke for seg først. Ha det bra. Jep, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.